Hei, mitt navn er Yngve Berntsen, årets unge bonde 2016. Hei, mitt navn er Vidar Nedrebø, dyrlege og odelsgutt. Hei, mitt navn er Halvard Bø, og jeg er odelsgutt. Vi har lyst til å snakke litt om antibiotikaen på tallerkenen din. Antibiotikaresistente bakterier er på fremmarsj, og i disse dager holder de på å spre seg til sykehus over hele verden. Mer enn 50 000 mennesker dør i året som følge av antibiotikaresistens. Det er bare i EU og USA. Og det tallet er dessverre ventet å øke i årene som kommer, som følge av økt forbruk og ikke minst misbruk av antibiotika. Det mange imidlertid ikke vet, er at mer enn 2/3 av all antibiotikaen i verden blir brukt til matproduksjon. Det vil jeg synliggjøre med å stikke sprøyte inn i dette kjøttstykket. Hver sprøyte representerer antibiotikaforbruket til det landet som har minst registrert forbruk av antibiotika. Vi begynner med Norge. Norge er ifølge EMA det landet med desidert laveste registrerte antibiotikaforbruk i sin matproduksjon. 3,1 mg antibiotika har blitt brukt per kilo kjøtt som produseres. På andre plass har vi Island, som har litt under dobbelt så høyt forbruk, med 5,2 mg per kilo kjøtt. På tredje plass har vi Sverige. Sverige har lavest antibiotikaforbruk i EU, men likevel 4 ganger høyere enn Norge. Vår nabo Danmark bruker over 14 ganger mer antibiotika enn Norge i matproduksjonen sin, og sliter med stor utbredelse av antibiotikaresistente bakterier i svineproduksjonen sin. Tyskland bruker over 48 ganger mer antibiotika i matproduksjonen sin enn det Norge gjør. Blant annet får ca. 80% av alle melkekyr antibiotika årlig som sykdomsforebyggende tiltak før kalving. Sørlige Europa finner vi de verste landene innen forbruk av antibiotika. Italia bruker 116 ganger mer antibiotika enn det Norge gjør. Kypros bruker 126 ganger mer, og Spania bruker hele 135 ganger mer antibiotika per kilo kjøtt enn det Norge gjør. På mange store land har vi dessverre ikke tall for hvor stor antibiotikaforbruket er. For USA anslår man at forbruket ligger på 250-300 mg per kilo kjøtt, men man er usikker, fordi ikke all antibiotika brukt til vekststimulering er kartlagt, og antibiotika kan selges over disk. Anslagsvis 80% av all antibiotika i USA brukes til husdyrproduksjon, hovedsakelig som mat for å få dyr til å vokse raskere. Russland og Kina har vi heller ikke noen nøyaktige tall på, men forbruket er anslått til å være enormt. Kina bruker 162 000 tonn antibiotika i året. Av det anslår man at halvparten går med til storfeproduksjon. 50 000 tonn antibiotika anslår man havner i elver og vassdrag i Kina årlig. Norge har gjennom 10 år oppnådd en stor reduksjon i bruken av antibiotika i landbruket. Grunnen til at vi har oppnådd dette er at vi har en streng medisinpraksis. Vi gir ikke antibiotika med mindre dyr faktisk trenger det. Våre bønder må se hvert enkelt dyr. Med et høyt fokus på sykdomsforebygging, med strenge krav til smittesluse og hygiene. At Norge er et land med kaldt klima, med relativt små gassbruk og store avstander bidrar også til lavere forekomst av alvorlige smittsomme sykdommer. Vi fokuserer på dyrevelferd. Et dyr som har det bra, holder seg frisk. God plass, renhold, gir lov, smittepress. Mye frisk luft, korrekt fôring og mye tid ute på beite gir glade og friske dyr. Og vi driver målbevisst avl. Mens andre land har avlet med dyr med volum som hovedmålsetning, har norsk dyreavl i 10 år hatt dyrehelse som hovedfokus. Det har gitt hardføre dyr som sjeldnere blir syke. Norge skiller seg på disse punktene veldig fra mange andre land. I mange land gis antibiotika forebyggende, selv om dyret egentlig er frisk. Hvis et dyr blir sykt, så medisinerer man gjerne alle dyrene, i plassen for å finne ut hva for noen dyr som faktisk er syke. Dessuten er det i mange land, som USA, Russland, Kina eller land i Sør-Amerika, en vanlig praksis å mate dyr med antibiotika, ene og alene fordi dyret da vokser raskere og blir større. OECD anslår at antibiotikaforbruket i verdens landbruk kommer til å øke med 70% innen 2030. I noen land, som Brasil, Kina, Russland og India, anslår man en dobling av forbruket. Det oppgis to grunner.
som følge av en global voksende middelklasse som vil ha mer kjøtt, og fordi stadig mer av landbruket legges over til industrilandbruk. Norsk landbruk har globalt sett gått motsatt vei enn trenden. Vi har redusert antibiotikaforbruket vårt, der andre har økt sitt. Mens andre land har gitt opp kampen mot antibiotikaresistente MRSA i griseproduksjonen, så kjemper norsk landbruk som det eneste landet aktivt for å holde disse farlige bakteriene unna. Norge er også unike som greier å holde eggproduksjonen salmonella-fri, og vi er det eneste landet som har fjernet narasin fra kyllingproduksjonen. Det må også nevnes at norsk fiskeoppdrett er i verdensklasse når det gjelder lavt antibiotikaforbruk. Redusert smitteantibiotikaforbruk krever midlertidig store investeringer i bygninger og i drift. Svært strenge rutiner, mer dokumentasjon, mer planlegging av driften og mye, mye mer arbeid. Selv om det ikke finnes noe land i verden som bruker mindre antibiotika i matproduksjonen i Norge, så arbeides det videre med å redusere forbruket ytterligere i Norge. Som bonde kan jeg si at det utvilsomt hadde vært mye lettere å bare gi dyra en dose antibiotika i ny og ned, fremfor å ta en ekstra runde i fjøset på kvelden, for å holde det rent og sjekke at dyra har det bra, eller betale for et fjøs med god nok plass eller godt nok ventilasjonssystem. Det andre har vært mer lønnsomt å kunne mate dyra med antibiotika, slik at de vokser 25% raskere. Med slike faktorer kunne norsk landbruk utvilsomt blitt mer konkurransedyktige på pris i forhold til andre land. For er det en ting andre land har oppnådd, så er det at maten deres er billigere enn den norske, målt i kroner og øre. Men til hvilken pris?